forfatterstudium. Hei, jeg heter Sofie, og jeg er bibliotekar på Sølvberget. Vi får ganske ofte spørsmål av dere som skriver fordypningsoppgaver, og ofte så spør dere om hvordan dere kan skrive et forfatterstudium. I denne videoen får du både tips til hvordan du skriver et forfatterstudium, og også hva slags forfattere som egner seg godt for denne typen studium. Det er uansett viktig at du snakker med læreren din aller først når du har bestemt deg for problemstilling. Det er de som bestemmer hva reglene og grensene for oppgaven din er. Hvordan bestemmer du deg egentlig for hvilken forfatter du skal skrive om? Du bør velge en forfatter du har lyst til å lære mer av enn du har lyst til å bli kjent med. Mange forfattere har jo skrevet ganske mye, så hva gjør du for å vite akkurat hvilke bøker du bør velge? Det kan være lurt å sette seg ned og bruke tid på å lære om forfatterskapet, og lese litt om hva de forskjellige bøkene handler om. Du bør velge bøker som har en viss forbindelse, så hvis du for eksempel skal skrive om Vigdis Hjorth, så bør du se på hva for noen av hennes bøker som faktisk handler om forholdet mellom foreldre og barn, hvis det er det temaet du vil belyse. Mange forfattere har skrevet i forskjellige sjangere, og gjerne til og med for helt forskjellige aldersgrupper. Det kan være litt vanskelig å skrive om fordypningsoppgave som tar for seg deler av forfatterskapet som er skrevet for helt forskjellige aldersgrupper, for eksempel. Hvis vi for eksempel ser på Jo Nesbø, så finner vi noen av de absolutte ytterpunktene. Denne handler om promp, og denne handler om partering. Og det er litt vanskelig å bygge en bro mellom promp og partering. Og nettopp derfor så kan det være ganske vanskelig å skrive en oppgave som ser på Jo Nesbøs forfatterskap, der du tar utgangspunkt i en bok fra Dr. Proctor-serien og en annen fra Harry Hole-serien. Det er rett og slett vanskelig å finne likheter, men veldig lett å finne ulikheter i disse bøkene. Før du bestemmer deg for bøker, bør du derfor få en oversikt over forfatterskapet og velge bøker med litt lik tematikk. Det er ikke helt sikkert at du bør velge yndlingsforfatteren din. For eksempel er det kanskje ikke så lett å være kritisk til J.K. Rowling hvis du er skikkelig blodfan av Harry Potter. Og for at du skal klare å analysere forfatterskapet på en god og faglig måte, så kan det lønne seg å klare å ha litt kritisk distanse. Oppgaven din skal ikke handle om hvorfor J.K. Rowling er den beste forfatteren. Den skal faktisk handle om et eller annet du synes er spennende med forfatterskapet hennes. Den neste typiske fella er biografifella. Du skal nemlig ikke skrive om hvor spennende livet til denne personen har vært. Selv om mange forfattere har levd spennende liv, Ibsen han var både teatersjef og apotekerlærling. Han fikk barn som veldig ung, og faren hans gikk konkurs. J.K. Rowling var nesten selv konkurs, og skrev sin Harry Potter-bok på kaféer. Mytene sier til og med at hun skrev det på servietter, selv om hun har sagt imot dette. Og Jo Nesbø, han har ikke bare vært fotballstjerne og popstjerne og krimkonge. Han har til og med drevet med aksjer. Det er altså ikke disse detaljene du skal fokusere på i oppgaven din. Men det hender jo at forfattere skriver om temaer som er viktige for deres egne liv, og da har du selvfølgelig lov til å fortelle litt om disse. Særlig hvis det er det problemstillingen din dreier seg om. Hvis du synes at det spennende med Vigdis Hjorth sitt forfatterskap er at hun skriver om mange ting, eller at hun tar med mye selvbiografisk i litteraturen sin, har du selvfølgelig lov å trekke frem selvbiografiske elementer i bøkene, og også vise hvordan dette har skjedd i virkeligheten. Så lenge du ikke skriver en biografi, men en tekstanalyse. Som med alle andre mulige fordypningsoppgaver vil du komme til et punkt der du må velge problemstilling. Og hvis du har sett noen av de andre videoene våre, så vet du at vi elsker problemstillinger. Hvorfor gjør vi egentlig det? Det er ganske enkelt. Problemstillingen din, det er veiviseren i hele arbeidet. Den forteller deg hva oppgaven din skal svare på, og den gjør rett og slett arbeidet med fordypningsoppgaven mye enklere. Et eksempel på en problemstilling du kan stille til et forfatterstudium er hva er de viktigste kjennetegnene ved Henrik Ibsen sine skuespill. Denne problemstillingen begynner med et spørreord. Det er ikke et ja-nei-spørsmål, så hvorfor er det fortsatt ikke en veldig bra problemstilling? Den er rett og slett alt for stor. Du klarer ikke å skrive en god oppgave om dette temaet. Den vil bli alt for generell. Det du må gjøre når du skal velge en god problemstilling til forfatterskapet, det er å snevre den inn litt. Du skal velge ett trekk ved bøkene som du synes er spesielt spennende, som du skal konsentrere deg om. Eller kanskje en tendens i forfatterskapet. Et eksempel, hvis vi tar Ibsen igjen, det kan være å fokusere på karakterene og karakterutviklingen i skuespillene hans. For eksempel,
Hva skjer med hovedkarakterene Per Gynt og Brand i sine respektive skuespill? Har de mye karakterutvikling? Står de stille? Hva det egentlig som skjer med disse karakterene? Et eksempel, hvis du velger å skrive om Jo Nesbø, å se på Harry Hole-serien. Hvordan skildres hovedkarakteren Harry Hole gjennom disse bøkene, og det mye karakterutvikling her? Da kan du begynne med Flaggermusmannen, den aller første boka i serien, og så gå videre til en av de nyere bøkene. Hvis du nå allikevel bestemmer deg for å skrive om Harry Potter fordi du kanskje ikke fullt så blodfan og klarer å være kritisk, eller bare fordi du så blodfan at du ikke klarer å la være, så det mange spennende karakterer å skrive om der også. For eksempel Harry Potter selv, som ofte sliter med om han god eller ond, eller ikke minst Slur, som jeg ikke skal røpe, men har en veldig spennende utvikling. Et annet godt eksempel på en god problemstilling kan være hvilke typiske litteraturhistoriske kjennetegn finner vi i dette forfatterskapet, eller i disse bøkene. Da det ofte lurt å velge en forfatter som har vært død en liten stund, fordi det mye enklere å se litteraturhistoriske kjennetegn i fortid enn i samtid. Hvis vi igjen tar for oss Henrik Ibsen, så har jo han skrevet over ganske mange år, og i flere av disse litterære epokene. Da han begynte å skrive dikt, så skrev han i det vi kaller for den nasjonalromantiske epoken, men en av de viktigste delene av forfatterskapet hans foregikk i realismen. Det ganske store forskjeller på disse epokene, så å se på hvor typiske Henrik Ibsens for eksempel skuespill for tida de ble skrevet i, gjerne til utgangspunkt i en av de første, en av de midterste, og kanskje det siste skuespillet vil være veldig spennende. En annen måte å lage problemstilling på, det å se på hvordan en forfatter behandler samme tema gjennomgående i forfatterskapet sitt, og gjerne hvordan dette temaet utvikler seg i løpet av forfatterskapet. Dette kanskje ikke så lett å se fra en bok til en annen, men det noe du kan se i ytterkantene av et forfatterskap, og dermed det spennende å se på. Ofte vil en forfatter komme tilbake til samme tema, selv om det har gått 20 år mellom bøkene. Og da det enda lettere å se noen forskjeller, ting som har forandret seg i løpet av forfatterskapet. For å gi et eksempel, hvis det var litt vanskelig å forstå, kan vi se på Vigdis Hjorth igjen. I boka den første gangen møter vi en 16 år gammel jente som har nettopp fått seg kjæreste, og som har problemer i forholdet til foreldrene. Foreldrene kontrollerende og har en del meninger om dette med å ha kjæreste. Den handler altså om forholdet mellom foreldre og barn. I boka Arv og miljø møter vi en godt voksen kvinne som står midt i et arveoppgjør etter at faren hennes har dødd. Der uenigheter med søsknene, men aller mest så handler denne boka om forholdet hun hadde til faren. Forholdet som ganske vanskelig. Dette også en bok om forholdet mellom foreldre og barn. Men allikevel så de ganske forskjellige, og da snakker jeg ikke bare om tykkelsen. Du kan også se på noe helt annet. For eksempel utviklingen av kjønnsrollene ifra første omgang av Pondus, som navnet på den første boka, til Hey 19, som navnet på den som nettopp kom ut nå. Hvordan har skildringen av menn og kvinner, forhold mellom voksne og barn, forhold mellom menn og kvinner, forandret seg i løpet av denne tiden? Men det trenger heller ikke å være et tema. Det kan også være en by. Byer spiller ofte store roller i litteraturen. Og for eksempel hos Lars Saabye Christensen så ser vi at Oslo har en veldig viktig rolle. Hvordan utvikles skildringen av nettopp Oslo fra hans tidlige til hans senere forfatterskap? Hvis du har lyst til å skrive om Frode Grytten, så vet du kanskje at han ganske opptatt av Odda. Men likevel så det ikke alle bøkene som handler om dette stedet. Derfor må du faktisk sette deg ned og finne ut hvilke av bøkene hans som handler om Odda, hvis det nettopp utviklingen av skildringer av Odda i løpet av forfatterskapet hans du har lyst til å se på. Et hint, dette 2 av de. I norskfaget så språket veldig viktig, og du kan skrive en fordypningsoppgave om nettopp språk, for eksempel om språkhistorie. Men du kan også skrive forfatterstudium med utgangspunkt i nettopp språket. For eksempel, hvordan utvikler språket til Tore Renberg seg fra tidlig i forfatterskapet hans til senere i forfatterskapet hans? Hvis du har spørsmål om fordypningsoppgaven, så kommenter i feltet nedenfor, eller send oss en mail. Hvis du likte denne filmen, så gi oss en like, fortell om oss til medelevene dine, til læreren din, og del. Hvis vi får 100 likes, så skal vi lage en YouTube-film med våre 100 beste tips til fordypningsoppgaven. Lykke til med fordypningsoppgaven!